Velkommen til påskekonsert i Ringsaker kirke. Vi forsøker å fange stemningen gjennom hele påskeuka med skjærtorsdag, langfredag, påskeaften og oppstandelsens morgen, første påskedag. Mitt navn er Ruth Olina Lødemel, og jeg har med meg Roger Andreasen på orgel og klaver. Og kjæresten min, Olav Terje, er kameramann. Vi vil gjerne fremføre. Vi begynner da med Kara Miobbi. Så Ombra Maifu. Ave Maria. Bisto Baimir. Kjærlighet og deg være ære. Thank you.
Thank you.
Priest am Altar.